Med hjelp av denne instruksjonsvideoen kan du raskt komme i gang med din Flexi Heater Mini. Åpne lokket ved å bruke låseklipsen foran. Plasser kabelen mellom gassdemperen og boksen for å unngå klemming. Koble deretter den valgte strømforsyningen til elektrisk boks. Koble deretter slangen til maskinen. Slå bryteren til den valgte strømforsyningen, og trykk deretter på startknappen for å starte tineprosessen. Legg ut slangen i henhold til mønstret i videoen, med en avstand på omtrent 20-30 cm mellom slangespolene. Brett ut isolasjonsmattene og dekk slangen. Plasser vekter langs kantene for å holde mattene på plass. Maskinen er nå i full drift, og du kan lukke lokket.